klar til å sparke i gang. Sævik tar avspark for Avaldsnes. Norheim en long opp tidlig. Og så forventer skutt! Rett over målet er skuddforsøket fra kapten. Stabæk, får du fyrt av et skudd? Ja, det gjør du! Men stykke ut for mål er Husby, men det bryter Husby om. Og her kan Stabæk nå bli enda omastatt til. Ja, det gjør du, og du er forbi! Og så leder med Dardesen, kjemperedning av keeper. Jeg tar med deg på høyre side her. Vi legger fra Nordmann. Tilbake, lagt ut 45, og så skytes det! Kjemperedning av keeper Danielsen. Og så er vi helt igjennom. Der Stabæk-spissen. Kim så kan få det første viktige målet. Eller om det ender målløst. Så får den muren ned, det er mye skal til. Den blir for svak på returen. Ja, går via Stabæk-fot og ut. Innlegget der da, på bakre, der sitter han for bortelaget! Det er spiss Melissa Linn Bjørnesøy som header den ballen i mål, og Stabæk får fortjent 1-0-scoring. Mye bytter her nå for Avaldsnes på din hele laget, og med spillere har skunnet. Og her kan Stabæk avgjøre det! Får du skuddet på målet? Nei, det gjør du ikke! Kjempemulig. Men Husby plukker opp for det om. Og får han ut til Nordmann. Slår innlegget på bakre. Og der kommer den Stabæk-spilleren. Det er vel Omarstadt som kommer, men får den ballen inn bak på Sævik. Godt gjort av Krina Sævik. Og så innlegget igjen. Dette ned for Norheim, som var avsluttet. Men det er en kjemperedning av keeper. Stabæk vinner den ballen nå. Men Dirdal plukker opp andre ballen. Sævik, så skyter du, den skuddet kan gå i mål, det går i tverlinga, på returen ser Svandahl vel, ja det gjør du, og setter ballen i mål. Og da står det 1-1. Det er surt for Stabæk. Og der velger dommer Alexander Skjold Vermundsen å blåse av kampen.